Morgen, Dreamhack. Eller, vi er ikke på Dreamhack nå, nå er vi på et hotell. Her er taket, forresten. Det er en lampe. Veldig bra lampe. Så, vi skal ta i gang med en ny dag, og... Fuck, jeg kan egentlig ikke si hva vi skal gjøre nå, fordi at... Da spoiler jeg litt hva som kommer i... Senere blogger, for vi har byttet litt om på ting. Men uansett, det kommer... Vi skal gjøre en kul ting nå snart. Vi skal møte opp på et hemmelig event. Klokka 10.30. Som vi har fått billetter til, som er ganske kult. Så det kommer, vi kan ikke filme fra det eventet, men vi skal, det kommer video om hva vi gjorde der og sånt litt senere i dag. Så i dag er jo egentlig siste dag på Dreamhack, men vloggene de fortsetter litt utover, fordi vi har ganske mye innhold som skal ut. Så håper vi da at dere ser videre på vloggene. Hvis dere vil ha noe spesielt, skriv i kommentarfeltet. Lik, abonner, så snakkes vi. Ha det bra!